Velkommen til en ny episode av Pengepodden, og velkommen til deg, Jan P. Sissener, finansnestor og forvalter I hedgefondet Sissener Canopus. Tusen takk. Du jo en av de mest populære gjestene våre I Pengepodden med høyest lyttertall. Uff da. Og nå det vel femte året på rad du her, så det veldig kjekt å se deg igjen. Tusen takk. Og velkommen til deg, Mats. Takk, takk. Mitt navn Bjørn Erik Settem. I dag skal vi, som vanlig vi gjør med Jan Petter, vi skal oppsummere børsåret I fjor, vi skal høre litt om hva du tror om 2024, og så skal vi snakke litt mer om hvordan du velger ut aksjer, investeringsstrategien din I Sissener Canopus-fondet. Og siden du en av de mest erfarne finanspersonene I Norge, så vil vi høre litt om dine erfaringer fra tidligere aksjekrakk og tidligere periode med eufori I aksjemarkedet. Litt om 2023, Jan-Petter, for det året det overrasket de fleste på oppsiden med veldig sterke aksjemarkeder, tross kraftig renteoppgang. Verdensindeksen og den amerikanske S&P 500-indeksen steg rundt 25% avkastning I dollar, enda noen prosent ekstra I norske kroner. Oslo Børs la på seg 10%. Hva var det som overrasket deg mest I 2023? Det var vel at børsen, til tross for renteoppgangen, gikk så kraftig at man allerede da begynte å diskontere mulige rentekutt I inneværende år. Og mens vi snakker nå, så ligger vel forventningene på rundt en 5-6 rentekutt I USA. Jeg tror ikke på det, men det kan vi komme tilbake til. Mm. Og så var det vel også at, og det kostet mye penger, at oppgangen var veldig snever. Jeg tror de Magnificent Seven, som de heter, står for en vesentlig del av oppgangen. Hvis du ser på Dow Jones eller S&P Equal Weighted, så jo oppgangen vesentlig mindre. Mm. De tallene har jeg faktisk, Petter. De Magnificent Seven stod for 75%, S&P 500 25%, og S&P 493 11,5%. Ja, jeg skulle tippe rundt 10, så... Det riktig, og det reflekterte jo dessverre litt I vår resultat. Vi bruker jo mye indekshedging, og når da ikke bredden I oppgangen større, så ble den dyr. Mm-hmm. Og hvis vi ser på Sissener Canopus-fondet, så hadde det et megastert 2022, mens 2023 ble svakere både absolutt og relativt. Det leverte I overkant av 5% avkastning I fjor. Det var dere ikke helt fornøyd med. Nei, altså man jo aldri fornøyd med at man blir slått av indeksen. Nå fokus på ett kalenderår etter min mening overdrevet. Tar du med deg 2022 og 2023 samlet, så slår vi jo det som av indekser. Det gjør vi også hvis du går tilbake til 2020, først I første 2020. Vår oppgave som vi formidler til kunden jo å levere best mulig risikojustert avkastning. Og I fjor så tappte vi alt for mye på hedgene, nettopp fordi oppgangen både I USA, men også I Europa, var ganske smal. Du var inne på oppgangen på de Magnificent Seven. I Europa så har du noe som heter granular, som tilsvarende også stod for en vesentlig del av oppgangen. Mm. Og det andre Sissener-fondet, Sissener Corporate Bond Fund, som et high yield fond, det ga 10,3% avkastning I 2023. Veldig hyggelige tall, omtrent midt på treet ifølge Nordnet sin liste over norske og nordiske high yield fond. Dere fornøyde med det? Ja, så hvis du ser mot risikoen, så vi absolutt fornøyde. Men det klart at I fjor så ble high yield-markedet preget av en voldsom kapitalinngang, noe vi også nødde godt av, men det var ikke noen nye emisjoner. Så veldig mye av vår, kan du si, inntjening var basert på kupongklipping, mens mange andre fikk med seg en betydelig, kan du si, kursoppgang. Mm. Sånn fun fact, men da vi gikk inn I fjoråret, så var det vel omtrent 10% av markedets high yield som handlet over par. Når vi går inn I dette året, så det 50%. Og får vi se hvordan dette året ender. Det også viktig å hensyn til at vår risikotagning vesentlig lavere. Men da skal man helst se en ordentlig nedtur for å se greie å måle det. Hvis du måler dette fra 1. januar 2020 for eksempel, så knuser jo fondet indeksen. Mm.
og andre high yield fond. Et kalenderår er bare et kalenderår. Hvis vi skal se fremover da på 2024, de som satt med high yield rentefond i fjor, var jo meget godt fornøyde, mellom 10 og 15% avkastning. Hva tenker du om 2024? Vil det også bli et godt år for high yield investorer? Jeg tror vi kan få et godt år i år også. Jeg tror vår running yield nå ligger i størrelse 9%, og jeg tror target for innværende år er å få en leverende avkastning på mellom 8 og 10%. Målt mot et risikofri rentenivå på rundt 4,5, så er det helt greit. Mm. Det er viktig å understreke at det er jo også da etter kostnader. Sant. Og når det gjelder forventninger til aksjemarkedet da, for inneværende år? Jeg skulle jo gjerne hatt resultatsesongen og guidingen fremfor alt bak meg og ikke foran meg. Men jeg tror markedet er for optimistisk hva gjelder antallet rentekutt. Samtidig så er det ingen tvil om at renten vil bli kuttet i år. Så er det spørsmålet hvor mange ganger. Det gjøres jo fordi det er bråbrems i en rekke økonomiske områder. Vi tror jo at et trygt sted å være er jo i våre aksjer, da, i vår aksjefond, basert på at det er lavmultiple aksjer, såkalte safe havens, som vil få en multiple ekspansjon når renten begynner å falle. Jeg synes jo, vi hadde jo en voldsom tilløp til eufori egentlig i deler av fjoråret, spesielt kanskje i desember når rentekuttene kom og tech-aksjer gikk så voldsomt. Men du ser jo kanskje nå at man begynner å bli litt mer edruelig. Det har falt litt grann både de amerikanske indeksene og spesielt i Norge. Vi er jo negativt lende såpass langt ut i januar, så det kan jo være at man har den bakrusen allerede da. Eventuelt så er det en observasjon jeg gjorde med at i fjor så var det omtrent annenhver måned, i hvert fall på Oslo Børs, som var god. Du hadde liksom negativ måned, og så kom det en god måned, og så kom det en negativ måned, og en god måned. Det skjedde, holdt på i hvert fall i 6 måneder, så det er tidlig å si at det er en trend, men interessant om ikke annet. Det var jo en veldig rally mot slutten av fjoråret, uten at vi fikk så veldig nyde godt av det, snarere tvert mot, men det var veldig mye short covering. Og jeg kan si at shortene fungerte ikke i fjor. Mange har lagt på nye shorter ved inngangen av dette året, som har gjort at de fleste børsene jo har falt litt. Mm. Vi er lykkelige for å være opp 1% og drøyt det. Faktisk har det an, så vi får se om vi får vår revansje i år. Mm. Mm. Bare for å oppklare, du omtaler Sissener Kanopus som et aksjefond, men det er strengt tatt et hedgefond. Ja, altså, folk klassifiserer oss som et hedgefond. Det vi kaller oss selv er et longfond med hedger. Nå har vi noen få short-posisjoner på enkelte aksjer, men primært så er det indekshedger vi opererer med for å ta bort deler eller hele den systematiske risikoen. Mm, sant. Og favorittaksjer er et populært tema. Du er med i den Nordnets tidlige aksjefavorittkonkurransen sammen med Paul Harper, blant annet Martin Mølsæter, Robert Næss. Og der har du valgt ut følgende 3 aksjer. Storebrand, ingen overraskelse. Gammel kjærlighet ruster ikke. Sånn, ja. Skipsted, som også gjorde det veldig bra i fjor, og kanskje litt mer overraskende, Nordic Semiconductor, en 3. aksjen du har valgt. Hvorfor har du valgt nettopp disse 3 for 2024? Altså, vi kan ta Storebrand først, så er det, som jeg sa, gammel kjærlighet ruster ikke. Storebrand vokser i alle bein. De er godt drevet. De handler på, i dag koster vel Storebrand rundt 40 milliarder kroner i markedskapitalisering. Det er 10-12 milliarder mer enn, eller de har overskuddskapital i størrelsesorden 10-12 milliarder. Så det kan si at det er 30 milliarder. De 30 milliardene genererer overskudd 4, 5, 6 milliarder. Så det er billig. Det er ordentlig billig, og de vokser, og de er en god hedge mot, kan du si, både inflasjon og rentenivå. I tillegg så er det jo slik at vi får nok et tøft lønnsoppgjør i år. Konsekvensen av et tøft lønnsoppgjør er jo mer pensjonsforpliktelser, og mer pensjonsforpliktelser betyr mer penger inn til Storebrand. Så
skal du være et sted hvor det er trygt å være, hvor løpende avkastning er i størrelseorden 4-5%? Jeg tror Storebrand er fremdeles, det er ikke en aksje som dobler seg eller går 50%. Den tikker og går, og når vi møtes igjen om et år, så har Storebrand sikkert lagt på seg 10-15% med utbytte. For lojale lyttere av pengepodden vil huske veddemålet vårt, og jeg sjekket Storebrand avkastningen for 2023, og den lå jo omtrent identisk på indeks. Begge deler var rundt 10%. Okay. Så da måtte du finregne veldig for å finne ut hvem som hadde vunnet det veddemålet, da, i versus Oslo Børs. Okay. Jeg må medgi at jeg har ikke sett på det. Hadde vi veddemål i fjor også? Vi hadde kanskje det. Nei, vi hadde ikke det. Men vi hadde to år, og jeg hadde jo tapt to gode vinflasker. Så jeg turte ikke vedde i fjor. Nei, jeg tror ikke du skal vedde i år heller, for å si det på den måten. Så de andre aksjene, Skipsted, det tror jeg dessverre er historie for Norge i løpet av et par år. Nå har de jo solgt to biter, de har solgt Adevinta, men de sitter med en liten bit. De har, er i ferd med å selge News Media, og da sitter de igjen med det som heter Nordic Marketplaces og noe smått andre ting. Og da handler Skipsted på 10-11 ganger EV/EBITDA. Konkurrentene handler liksom som fra 18 opp til 35 med Mnet som vel det meste på rundt 5-36 ganger EV/EBITDA. Jeg tror det er bare et tidsspørsmål før Skipsted blir tatt resten. Så jeg tror om vi møtes her om to år, så er Skipsted historie dessverre i norsk samling. Vi har jo politikere som har bestemt seg for at alt i Norge skal selges ut. Ja, for da ser du for deg en utenlandsk kjøper. Ja, nordmenn kan jo ikke regne på samme måten, for de har ikke samme kalkulator. Nordmennene begynner med minus 2% avkastning. Skrav. Og det samme avkastningskravet har jo ikke utlendingene. Ja, da tenker du på formuesskatten. Formuesskatten og utbytteskatten. Mm. Det gjør jo at det er umulig for nordmenn å konkurrere med utlendinger, dessverre. Ja, det er trist hvis enda et teknologiselskap skal gå ut av landet. Finn.no er jo veldig populært og kjærkomment for alle nordmenn. Det er det, men det er en villet politikk tydeligvis fra politikerne våre å selge ut hele Norge. Du ser jo nå at de flotte eiendommene, en del av de, går jo rett ut i også. Kronen er svak, billig å kjøpe for utlendinger. Så har du flotte hytter, så bør du ikke engste deg. De blir kjøpt av utlendinger. Samtidig så er det jo dårlig avkastning for de da, på kapitalen, hvis du tenker på den måten, for utleie. Så jeg vet ikke, altså. De kjøper du til forbruk. Altså, hvorfor skal du betale? Ja, jeg tenker sånn, til utleie eventuelt, så er det en dårlig investering da, for en utlending på hyttemessig. Men jeg er ikke uenig, men jeg så et annet syn på det her forleden med dette, i forhold til investeringer og så videre. Da. Nei, men altså, utleie er nesten ikke mulig. Og jeg tror selv nordmenn sliter om å få utleie summen til å gå rundt. Mm. Hvis du tar en leilighet som koster 25 000 i måneden så, i husleie, så er det 300 000 i året, og du skal forrente det med 6% lånekostnad og 1,1% formuesskatt. Det går ikke ihop. Nei, det er vanskelig. Felleskostnader og you name it. Så det er et slitsomt marked. Det er bare SV som mener det er for høyt. De har ikke satt seg ned til å regne selv ennå. Jeg pleier å si litt flåsett at du kjøper ikke hytte for å bli rik, men fordi du er rik. Det er som regel ikke noen lønnsom investering. Det spørs når du kjøper hytten, men jeg tror de fleste som sitter på en hytte i dag, de har tjent penger på hytten sin. Ja, de har nok det også, men fremover så tror jeg ikke det vil bli tilfelle. Men, sitter på eiendom i utlandet derimot, så har du gjort det veldig bra nå. Det skyldes jo valutaen. Ja, ja, ja. Men du vet at byggekost går jo ikke ned. Byggekost går oppover. Mm. Ganske kraftig gjort også. Mm. Og vel, det spørs om nordmenn har råd til det, men renten skal jo normalisere seg. Ikke ned mot 2% igjen, det tror jeg ikke, men at vi skal ha en lånekostnad på pluss minus 4, 3,5-4%, det tror jeg.
Jeg er overrasket over at hyttemarkedet har holdt seg så bra. Det har vel falt med 5-8% fra hoppnivå. Jeg hadde forventet minst det dobbelte. Men det er jo litt sånn, jeg har reagert litt på dette med disse boligtallene, for det er jo litt ljuging der, for det er jo veldig mange som prøver å selge, og så trekker du fra markedet, og så ser du det ikke i statistikken. Og så er det litt ting som går off-market, og så videre, så det er veldig sånn lite transparens i det markedet der, så det reelle fallet er nok mye høyere, tror jeg da. Ja, jeg tror nok hvis du liksom måtte selge, så må du nok og ikke ha det virkelig topp nivå, for det topp nivå, det holder seg alltid. Mm. Så det er jo senest det i går når Selvåg-datteren selger boligen på Gimletoppen for 75 millioner. Det tyder jo på at luksusmarkedet holder seg. Det er jo en regel som gjelder når du skal investere i eiendom, og det gjelder enten det er bolig eller hytter, det er beliggenhet og beliggenhet. Og har du det beste, så får du solgt, og du får solgt det til fornuftige priser. Sånn. Tilbake til aksjemarkedet. Du nevnte at du tror Schibsted vil bli kjøpt opp i løpet av året. Ikke i løpet av året, i løpet av et par år. Ok. Er det andre selskaper du ser som er spesielt utsatt for oppkjøp? Jeg ser enkelte har nevnt Tomra. Nei, det skal jeg ha uttalt. Jeg kan ikke Tomra godt nok. Vi har ikke sett veldig nøye på det på en god stund. Vi har syntes det har vært alt for dyrt. Og har derfor ikke virkelig studert det. Du var inne om Nod. Nod er vel en takeover-kandidat. Mm. Vi tror jo at du nå er i ferd med å skrape bunnen. Jeg tror ikke for fjerde kvartal kommer til å være noe å hurra meg rundt i det hele tatt. Alle har jo også nedgradert det. Men det er fjerde kvartal er historie, og nå må vi se fremover. Og aksjemarkedet har jo en tendens til å snu 6-12 måneder før de underliggende markedene. Og det tror jeg kommer til å skje i Nod også. Om vi snur i første kvartal eller andre kvartal, det vet jeg ikke, men det kan bli en veldig hyggelig reise ut året. Du er jo kjent for uttrykket møkkabillige aksjer. Er det noen møkkabillige aksjer på Oslo Børs nå? Det er masse møkkabillige aksjer på Oslo Børs. Problemet med dem er at du kan ikke ta dem over, en del av dem, fordi staten har jo kontroll. Du har andre møkkabillige aksjer, hvor jeg tror Folketrygdfondet står som en sperre, type Storebrand. Men det er jo ingen tvil om at oljeaksjene på Oslo Børs er ikke spesielt dyre. De er ikke internasjonalt heller. Så vi finner jo mer verdi egentlig i total BP og Shell enn vi gjør i Equinor. Og vi har også kjøpt en posisjon i vår. Men vi er jo sikre på at olje er der lengre enn politikerne liker. Og selv om vi har en utenriksminister som flyr rundt og sier at han skal fase ut oljen innen 2050, så kommer det aldri til å skje. Så oljeaksjene er billig. Bankaksjene synes vi er billig. Og så er det noen som prøver å si at DNB er dyrt og kommer til å tape masse penger på eiendom og så videre, men det skjer ikke. For du nevnte jo sektorene her, og jeg så på desemberrapporten for Canopusfondet, så er det jo nettopp energi som er største sektoren med 29%, finans 22%, og IT med 12%. Og det er det som er favorittsektoren nå da. Ja. Shipping, Jan Petter, har du vært noen deltagende der? Vi har vært med i Hafnia, ja. Vi har vært med i Golar, mm. Og selv om den i fjor var pluss minus null, så vår kostpris er liksom på halvparten av dagens kurs omtrent. Ja. Vi har vært med i Frontline på en hyggelig reise, og den tror vi virkelig skal fortsette. Mm. Og vi sitter og klør oss i hodet på når vi skal kjøpe oss inn igjen i bulkmarkedet, men det er nok, vi tror det er litt tidlig, ja. og vi vet ikke helt hvor Kina skal, så det er jo veldig Kina-avhengig. Mm. Og nå er det jo litt ekstraordinære rater, fordi man har jo betydelig forsinkelse, nesten umulig å komme gjennom Panama-kanalen. Og Suezkanalen er jo også, i hvert fall i disse dager, ikke et sted å ferdes. Mm. Så, og hvordan det slår ut over tid, det vet jeg ikke. Nei, det er jo liksom, det er jo ikke nødvendigvis det fundamentale nå. Nå er det jo ekstra hendelser som gjør at du får en liten sånn ekstra temperatur rundt disse ratene. Så det er, hvor sustainable det er jo. Ja. Det er derfor du ikke er villig til å gi deg noen multiple heller.
Og de handler jo over naven, men de spruter jo cash. Mm. Og jeg tror det liksom, skal du satse, du spurte om hva det jeg tror på å finne her nå, tror du kjøper du selskaper som spruter cash, så kan du ikke trå feil. Mm. Og kanskje var fjoråret året med hvor banken gjorde det best, og at i år så blir det forsikring. Ja. En annen gang du var, så sa du at du var litt skeptisk til shipping, for du hadde følelsen av at det var alltid noen andre som visste mer enn deg. Ja, men det føler jeg da fremdeles. Og jeg liker jo ting hvor det er forutsigbart, og ikke at det sitter en gjeng med skipsmeglere som vet om ratene skal opp eller ned, eller siste slutning lenge før jeg vet det. Og det liker jeg ikke så godt. Derfor liker jeg industrishipping bedre enn jeg liker spot. Mm. Samtidig så ser vi jo at tankmarkedet, altså all shipping ser jo veldig lovende ut fordi det ikke kontraheres nytt. Og ingen tør å kontrollere, for du vet ikke hva slags motor du skal sette inn. For du vet jo ikke hva lovlige drivstoff blir om 3, 5 og 10 år. Mm. Ja, men type konglomerater i shipping, altså Wilhelmsen for eksempel, da. Det er jo veldig billig om ikke børsens billigste på multipler. Men jeg kan ikke Wilhelmsen godt nok. Vi har vært med i Wilhelmsen en stund, altså i Wallenius Wilhelmsen. Ja, men jeg er ikke med nå lenger. Vi burde kanskje se på det på nytt. Men vi liker jo aksjer hvor du kan komme inn og du kan komme ut. Det hender jo at det er problemet. Vi har jo fond som har daglig likviditet, og da plutselig hvis du får en innløsning av noen betydning, så må du også kunne selge, og det kan ikke være slik at du skal måtte selge de likvide gode aksjene, og så ender opp med en portefølje med bare illikvid aksjer. Så derfor er vi veldig opptatt av likviditet. Ja. Men det kan jo skje ting der nå, da, med rettssaken og litt diverse. Ja, jeg tror dessverre at den rettssaken er, sett fra det jeg kan fra avisene, så tror jeg ikke de har noen sjans. Ja. Det er pappa som har bestemt, og pappa har bestemt at Thomas skal ha makta, og sånn er det. Ja. Så kan det være det blir noen føringer på utbytter, ikke vet jeg, men jeg tror sånn rettslig sett så tror jeg det er et langt lærhet å bleke. Men jeg er ikke noen ekspert, ikke noen jurist heller. Mm. En forvalter som vi har hatt på besøk her, som hadde veldig god innsikt i shippingbransjen, det var Tore Svelland, som driver Svelland Capital Hedge Fund. Hørte du den podcasten vi hadde med han i høst? Nei, dessverre ikke. Det burde jeg kanskje gjort, hadde jeg gitt noen penger. Det må du gjøre. Han hadde veldig god innsikt, og han ga jo også det var jo i høst, og han sa jo at han hadde gått long i Golden Ocean og short i Frontline på det tidspunktet. Og de neste ukene så var det et veldig riktig veddemål, da. Og han hadde et veldig godt rasjonale, siden han og hans kolleger sitter og analysere hvor skipene går, hvor mye som skal fraktes hit og dit. Og hvordan ser det ut i dag da, hvis du tar det i dag? For nå har jo Frontline gått som toget, og Golden Ocean har vel ikke akkurat gjort det. Det er riktig. Det er sånn at jeg vet ikke om man fortsatt sitter long og short i de posisjonene. Det kan jo endre seg fort. Ja, han sa vel det, at det er ikke akkurat nødvendigvis lang horisont på en del av ting. Det er jo store omløpshastighet der, så han driver jo, i motsetning til dere, så driver han mye mer og trader enn hva dere vil gjøre, som er mer langsiktige eiere. Ja, men det er ikke bare at vi er langsiktige, men at vi har såpass mye penger, at hvis det skal monne, så må du i hvert fall ta en posisjon som sin minimum utgjør 1,5 til 2%. Mm. Og da er det unit size på 50-70 millioner, og det er klart, i disse shipping-aksjene kan ikke kjøpe for 50-70 millioner annen hver dag, altså. Nei. Så du kan det i Golden Ocean, du kan det kanskje i Frontline også, men egentlig så har vi jo større tro på Frontline, altså vi har litt mer enn 1,5% der. Mm. Jeg så Røkke planlegger, eller rykter har vist det nå rett før vi kom inn her, at han planlegger å kjøpe noen nye båter og starte tankreder i han også. Jeg så en flash på det. Røkke må jo gjerne gjøre det. Vi er veldig opptatt av likviditet, og det finnes jo flere tankrederier i verden. Så.
Og så er det vel litt sånn topptegn også, kanskje? Altså, når du hører stadig, nå skal fredelig inn igjen i Hunter og med noen båter, og så skal røkke på, og så det er liksom, det er typisk sånn et lite tegn i tiden, kanskje, jeg vet ikke. Ja, altså, men folk må jo få investere der de ja, ser ja, ja, det er riktig. For all del, men, både Røkke og Fredelig har jo den fordelen at de bor i utlandet. Mm. Apropos Røkke, men nesten spør jeg da, hva synes du om den Solstad-feiden mellom Røkke og Smeås, eller hva han heter? Jeg tror ikke jeg skal synes noe mye om det, at jeg er en av Kristens aller beste venner, det tror jeg er en velkjent fakt. Men sett fra utsiden så er det veldig viktig at aksjonærer i størst mulig utstrekning likestilles. Når det er sagt, så er det klart at Solstad hadde en problemstilling. De hadde forfall, de hadde mye gjeld, det måtte gjøres. Og jeg tror det er vanskelig å se for meg, jeg har vanskelig for å se for meg at styret har handlet, kan du si, uetisk. At man ikke har en kommunikasjon med selskapets nest største aksjonær, overrasker meg dog, vil jeg si. Det, når man kunne ha tegnet et kart, og så kunne man ringt til de 10 største eller 20 største aksjonærene, jeg vet ikke hvor langt ned man kommer på listen i Solstad. Så det overrasker meg jo. Og jeg er jo veldig opptatt av likebehandling av aksjonærer, og jeg tror, det vet du sikkert, da, men når vi gjorde alle disse, eller Flyr gjorde alle disse rette remisjonene, så var det hele tiden en betingelse fra vår side at andre aksjonærer også ble likestilt. Så kan du si at det kan de være glad for at de slapp å være med på, at de fikk valget, for det var vel aldri slik at de emisjonskursene som ble gjort var så veldig attraktive. Men jeg synes det er vanskelig å ta stilling til det. Jeg håper inderlig for norsk finansmarkeds skyld at Sveås-sfæren og Røkke kommer til en eller annen enighet om å utvide emisjonen, betale Røkke en eller annen solid garantiprovisjon, whatever. Men at det påligger styrene å ha et likebehandlingsprinsipp, og da kan du spørre, har styret latt dette gå for langt? Burde denne restruktureringen skjedd tidligere slik at man kunne la aksjonærene bli likestilt og ikke måtte liksom vente til det 5/12? Eller, og så vet jeg ikke hvor mye 5/12, for jeg kan ikke detaljene godt nok. Men Harald Espedal er en ryddig fyr, så jeg tror ikke det har vært noen sånn styggsaker her, for å si på den måten. Mm. Bra. Men som sagt, jeg skal være forsiktig med å mene for mye. Da skal vi over og snakke litt om aksjeplukking, investeringsstrategi, for det vil være nyttig for lytterne og seerne våre, for denne episoden sendes også på YouTube, for de som vil se oss som sitter her og prater, hvordan du og dine kolleger går frem for å finne nye aksjer i porteføljen. Ser dere stort sett på regnskapstall, på verdsettelse, på nøkkeltall, eller ser dere mer på markedsposisjon, på moat, på teknisk analyse? Nei, vi ser i grunn ikke på så mye av noe av det. Men det vi, først så har vi, lander vi også et makrobilde hvor vi tror verden skal, og hvordan den skal se ut. Og så prøver vi å finne tematiske investeringer. Og vi har jo vært, og er fremdeles, en svoren tilhenger av energi. Vi var en av de første som investerte i urangruver i Norge, eller uran. Og det har jo vært en eventyrreise. Nå jobber vi veldig med en annen tematikk som vi må prøve å få litt grep om. Vi har jo masse grønnvaskede politikere som flyr rundt og skal drepe CO2. Det er jo ikke CO2-en som kommer til å drepe Norge eller verden. Det er mangelen på vann som kan risikere noe. Det vi prøver å finne ut er hvordan vi kan spille vannmangel, da. Hvordan kan vi investere? For jeg tror ikke, du kan ikke eie vann, altså du kan godt eie vann og vannkilder, men hvis det virkelig begynner å knipe og det er manko på vann, så kommer staten bare til å nasjonalisere det. Så vi må finne ut hvordan vi skal
altså desaltifiseringsanlegg, eller hva det skulle være. Det er i hvert fall en tematikk vi jobber med nå. Vi jobber med det som heter GRID, som altså er el-nettverket. Hvordan skal vi tjene penger på at hvis alt skal elektrifiseres, som det jo enkelte politikere mener det skal, så er jo nettet alt for dårlig. Det må investeres enorme summer i nettet. Hvem er som kommer til å tjene penger på det? Og så videre. Men, det er måten vi plukker. Da plukker vi opp en trend, og så begynner vi å regne på selskapene. Hvilke selskaper har en markedsposisjon? Har de pricing power? Har de bra management? Altså, hvor mye tid vi bruker på Google management, det er ganske mye. Så er det jo ikke slik at vi bytter aksjene så ofte, da. Altså, hvis du ser på porteføljen i dag, så er den ganske uforandret omtrent fra den var det for et år eller to siden vi har kanskje byttet et par aksjer. Men det å stå disse temaene eller megatrender du snakker om nå med vannmangel, grid, det er jo store forvaltere, BlackRock internasjonalt, Storebrand her i Norge har jobbet mye med å sette på hvilke selskaper som kan profitere på dette. Ja. Og hvorfor skal lille Sissener-fondene være bedre enn de store forvaltningsmiljøene som sitter da med mye mer ekspertise enn dere gjør? Fordi de fleste av disse store forvaltningsmiljøene, de har nok tidligvis mer ekspertise enn oss. De skal dekke mange sektorer og ha mange oppfatninger, og så er de jo veldig indeksnære, disse fondene da. Og det er jo ikke vi. Vi mener jo at indeksforvaltning ikke er bra. Den diskusjonen kan vi ta mange ganger, ja. Men vi mener jo at det er ødeleggende, fullstendig ødeleggende. Du fjerner investorer, du erstatter dem med kvantitative matematikere, og du ødelegger det som egentlig er fundamentet for aksjemarkedet, nemlig å være en tilbyder av risikokapital. Men indeksfond vil aldri være tilbyder av risikokapital. De vil jo vente til selskapene blir store nok før de tar det inn i indeks, og så det er altså en ting at de skal bli store nok og skal tjene penger og så videre før de kommer inn i indeks. Da mister jo delvis finansmarkedet sin misjon. Du har noen small cap-indekser også da, som indeksfond følger. Ja, men det er jo kriterier for å bli tatt opp der også. Altså jeg er gammel nok til å huske da Optic kom, som jo var en mann og en bikkje, kom inn på indeksen på noen og 30 milliarder i markedskapitalisering. Det tok ikke lang tid før de pengene var rent ut i havet. Jeg husker Opticom godt. Det var en av de få som tjente penger på Opticom. Det var rundt år 2000. Det var rundt år 2000. Det bringer oss kanskje over til et av dine andre temaer. Men nei, det, altså, når vi plukker aksjer, vi er skerpere, flinkere, jobber annerledes. Jeg vet ikke, jeg kan ikke svare på det, men jeg tror historien vår taler jo i vår favør da. Sant. Og hva er de største røde flaggene da, som dere kan identifisere, og som gjør at dere selger et selskap? Rød flagg på singelselskapsnivå er jo at management ikke leverer, at de ikke likebehandler aksjonærene, at de er managementstyrt og utnevner sine venner til styret, har dårlig corporate governance, plutselig det skulle endre seg. Dette prøver vi å sjekke på forhånd, altså det har ikke skjedd så ofte. Men det hender jo at vi har dumpet aksjer ut fra ting som har kommet opp i etterkant. Skal ikke rippe opp i det, men det er jo enkelte som sitter på begge sider av bordet når de handler, da. Det liker vi dårlig. Kan du gi eksempler da, på noen selskaper dere lempet ut i fjor, som dere var sånn? Vi hadde ingen i fjor som var sånn. Det siste selskapet vi lempet ut var Solon, av den årsaken, så vidt jeg kan huske. Det kan godt mulig at det har vært noen flere. Vanligvis gjør vi jo leksen på forhånd. Mm. Men i forhold til det å selge en aksje, for det er ganske vanskelig ofte. For ofte så sitter du, hvis du sitter mye med tap, så håper man på at det skal gå bedre, og hvis den fortsetter å stige, så ønsker man at bare den skal fortsette å stige. Hvordan? Altså skalerer av posisjoner, sier Storebrand-posisjonen din, da, som du har sittet med i
i mange år. Sitter du der og justerer den, eller altså både opp og ned, eller? Ja, altså, vi vil ikke at den skal veie mer enn 9,5% av fondet, så når den går over 9,5%, så er vi nesten tvunget til å selge noe. Mm. På 10 så er vi tvunget. Ja. Så, og så har den vel ikke vært under 8,7. Så det er rangen der. Det hender jo vi selger aksjer av andre grunner enn det jeg var inne om. Det kan være at markedet endrer seg. Det kan være at vi synes at det å bruke mange hundre millioner kroner på å grave ned CO2 er tull. Det er mine penger. Eller Equinor, at de skal bruke masse, masse penger på å bli konger i offshore vind. Det er også våre penger, og jeg tror ikke noe på de regnestykkene at de gir noe positiv egenkapitalavkastning på den kapitalen de binder. Og nå ser du jo senest nå, så liksom, ja, nå må de taue inn vindmøllen etter 3 års drift for vedlikehold, i stedet for 5 som forventet. De regnestykkene går bare ikke ihop i vår kategori, altså i vår regnestykker. Nå har de lagt, gitt opp da, offshore vind eller vind i USA. Vi liker at vi får lov å investere våre penger, og så kan selskapene holde på med det de skal drive med, som er deres core virksomheter. Vi må innom Tesla-aksjen. Det pleier vi alltid å snakke med deg om. Og vi sendte ut en pressemelding i dag morges, der vi skrev at Nordnet har rundet 400 000 kunder i Norge. Så det er en milepæl for oss, og der skrev vi også at den aksjen som våre kunder har mest penger investert i, det er nettopp Tesla. Rundt 2,7 milliarder kroner har våre kunder per dag i Tesla av totalt 75 milliarder i enkeltaksjer. Og det er også den aksjen våre kunder har tjent mest på, for denne aksjen har vært den mest eide siden 2019-2020, og siden den gang så har aksjen omtrent tidoblet seg. Men du har jo ikke hatt tro på Tesla i hele den perioden der, og så det short, og jeg så også ved inngangen til 2023, så var dere short. Ja. Og gjennom året så steg Tesla-aksjen nesten 100% gjennom 2023. Satt dere på den shorten lenge gjennom fjoråret? Ja, det gjorde vi. Men husk på at våre shorter der har vært ved å eie put-opsjoner. Eller put-spreader. Vi tappte 0,6% poeng, tror jeg, på Tesla i fjor. Og det var smertefullt. Det skal jeg bare medgi. Det får vi se da. Vi tror ikke storyen med Tesla er ferdig ennå. De koster jo enormt med penger. Det er vel rundt 50% av verdens bilprodusenter, ex-Kina-produsentene. Og vi ser jo alle hvordan det kommer, hvor mange Kina-pop-up-shops det er i Oslo og sikkert resten av landet med kineserne som skal ta markedsandeler og kontrollerer EV, altså kontrollerer mye av råvarene til elektriske biler. Jeg har jo blitt mobbet en del på dette Tesla, og jeg har også noe veddemål der ute, tror jeg, på at Tesla skal bli større enn Apple. Ja, Tesla er det en del som ser på som et teknologiselskap mer enn en bilprodusent. Vi tror det er en bilprodusent, og vi er ikke så veldig imponert over hverken bilene eller servicen eller andre ting, så jeg tror ikke de er vinnerne. I hvert fall ikke så kvalifiserer for at de er like mye verdt som alle andre til sammen. Interessant. Og nå i år, så langt i år, så har jo Tesla-aksjen gått ned med 10-15%. Og jeg så nyheter denne uka her også, at det var på grunn av svakere etterspørsel etter elbiler generelt. Og også kom det meldinger fra bilutleieselskapet Hertz om at de vil kvitte seg med rundt 20 000 elbiler. Og da mange Teslaer grunnet svak etterspørsel og høyere utgifter knytter til skader. Og samt at i desember så var det faktisk det kinesiske bilprodusenten BYD som var verdens største selger av elbiler, og ikke Tesla som har pleid å vært størst. Og det er også litt interessant da. Men du kan jo legge det, altså jeg jobber faktisk litt med dette med elbil nå, fordi jeg tror ikke du blir, hvis du skal prøve å selge en 5 år gammel elbil, blir ikke kvitt.
Ingen som tør å kjøpe en 5 år gammel Tesla, for du vet ikke når batteripakken må byttes ut. Mm. Jeg er veldig usikker på hvor grønne elbilene egentlig er, og jeg tror jo egentlig at fremtiden er hybrid. Hvor du kjører, la oss si, el i byene for å spare luften og sånt nå, men du kjører bensin eller diesel for øvrig. Mm. Man ser mye skriverier om det nå med den sprengkulen som har vært. Nå er den kanskje tilbake igjen, den er vel 17 grader i Oslo, minus 17 grader i Oslo i dag. Og det, der ser man jo at det er veldig mange som, som sliter litt da, med disse elbilene. Om de starter og litt vanskelig med varme og batteriet halveres jo i hvert fall. Og, ja, mye type sånne type ting. Det er veldig, veldig vanskelig. Og jeg tror ønsket om å ha el som drivkraft har vært mye sterkere enn realismen. Og du ser, altså, bussene står i hundretals, fungerer ikke. Og jeg vet ikke hvordan det har vært med fly, ja, men man drømmer jo om elektriske fly. Problemet er at oppi der så er det jo ikke minus 10 og minus 20, det er minus 50 og minus 60. Og da tror jeg ikke de batteriene kommer til å vare så lenge. Jeg tror vi må innse at mye av den grønne bølgen har vært tuftet på politikk og en politisk vilje og et ønske, mer enn realisme på hva som er gjennomførbart i praksis. Mm. Og det er klart at du kan ikke risikere at ikke en brandbil kommer frem, for det er for kaldt der ute. Ja. Og batteripakkene på en buss gjør jo at busser og biler blir veldig, veldig mye tyngre. De sliter veldig mye mer gummi, de sliter veldig mye mer på asfalten. Hvordan disse regnestykkene ser ut, det tror jeg ingen tør å sette opp, for jeg er ikke sikker på at de er gunstige for elbilen. Mm. Sitter dere fortsatt på en short posisjon i Tesla, som dere har tjent på så langt i januar? Vi har nok tjent litt på den i januar. Vi har en rett til å selge aksjen på $200 en god stund til. Mm. Og det er faktisk en residual av noe vi hadde som løp ut i november, hvor vi tok gevinst og så rullet deler av den videre. Vi tok en del chips off the table, og det har vi gjort flere ganger. Så den kostet 0,6 i fjor, og når du tenker på at posisjonen rundt har vært rundt 1,5-2%, så er 0,6 viser at vi har greid å trade dollar rate da. Mm. Vi har jo hatt besøk av Arne Fredli her før, og han sa det, never short a dream, har han sagt. Og da nevnte han spesielt Tesla og Bitcoin, da, som det er veldig mange da, som er store fan og har nemlig et religiøst forhold til disse to investeringene. Du burde kanskje hørt på Fredli, han er flink han også. Han er kjempeflink, og han er helt rå til å trade. Det er ikke det vi kommuniserer til våre kunder. Det vi prøver å formidle er at vi kjører safe, og har som formål å tjene 10-12% i året. Og nå har det vært et par år vi ikke har greid det, men vi har nå slått indeksene på de par årene. Så hvis du ser på kundebasen, jeg tror vi har rundt 4000 kunder, og det er veldig mye folk som er som meg. De har litt penger, de har ikke råd til å tape dem, for de har ikke tid til å tjene dem igjen. Og derfor kjører vi forsiktig, og hvis folk vil ha mer girede, mer risikofylte instrumenter, så kan de eventuelt gire investeringer hos oss, eller så kan de kjøpe andre ting. Mm. Men vi skal kjøre vår konservative, fornuftige filosofi, og kjøpe aksjer som jeg kaller sprute cash, og er billige. Mm. Jeg nevnte bitcoin. Siden dere er et hedgefond, så har dere vært såpass fritt investeringsunivers at dere kunne strengt tatt ha kjøpt bitcoin-ETF-er, som nå har blitt et finansielt produkt. Ja, mulig vi kan det nå, men jeg vet hva jeg får når jeg kjøper en dollar, og jeg vet hva jeg får når jeg kjøper et pund. Jeg er ikke helt sikker på jeg vet hva jeg får når jeg kjøper en bitcoin. For i min verden så er det basert på at det kommer en idiot ned i veien som er villig til å betale mer for min bitcoin enn jeg har betalt. Kanskje. Det vil si at du skal ikke spørre en 68-åring om hva han tror om kryptovaluta, men hva sier Philip din sønn om der da? Han har samme oppfatning. Ja. Det er luft. Og du vet, kjøper du en pesos, selv argentinsk pesos, så kjøper du en del av den verdiskapningen som Argentina kan
kanskje få til igjen. De var jo verdens rikeste land for 100 år siden. Man skal ikke glemme det. Og hvordan sosialister kan ødelegge selv de beste økonomier. Den neste rikeste landet for 100 år siden var jo Brasil. Man skal ikke glemme det heller. Mens USA var langt ned på listen. Så ting går i sirkler. Nei, bitcoin, altså, eller kryptovaluta, vi tror det er tull. Og du ser hvor mange mennesker som har tapt formuer på fraud og så videre. Den holdes oppe fordi det er et utmerket instrument for kriminelle miljøer. Tror jeg mye. Og så er det masse spekulanter, masse privatpersoner som synes at dette er kjempegøy. Men spør dem hva de eier, det er ikke sikkert på de vet. Da skal vi over til siste del. Lærdommer fra tidligere krakk og periode med eufori. For, jeg nevnte, det stemmer det, du er 68 år nå. Jeg blir 69 dessverre, om ikke så lenge. Ja, sant. Og da vil vi gjerne høre litt om dine lærdommer, for det er jo du har opplevd flere børskrakk i din lange karriere. Black Monday, oktober 87, Asiakrisen 1998, dotcom-boblen 2001, finanskrisen 2008, og da koronakrakk, om vi kan kalle det det, i mars 2020. Hvilket husker du best? Jeg husker vel egentlig crash i 87 veldig godt, for da tappte jeg veldig mye penger relativt til hva jeg hadde den gangen selv. Dotcom-boblen husker jeg også ganske godt. Covid husker jeg jo kjempegodt, for da var vi veldig flinke. Og da greide vi å analysere risikoen, så vi kom jo ut av den måneden med marginale tap, egentlig. Snakker om eufori, så har vi heldigvis greid, og vi var med litt i den grønne euforien som vi hadde, når var det, 2019-2020, og greide heldigvis å komme oss unna der i tide. Og det var, når jeg var hos deg, så var jeg ganske klar på hva jeg mente om de grønne aksjene også. Dotcom-boblen, det samme, men dotcom-boblen, du vet, det var mange som gikk konkurs. Og alle som kalte seg «jeg heter internett», de fikk jo kastet penger til seg. Men av den boblen så fremstod jo noen så fantastiske vinnere. Google, Amazon, og så videre. Dette er jo selskaper som har blitt giganter og virkelig tjent penger. Facebook. Dette var jo også dotcom-boblen. Mm. Så vi skal ikke glemme det, og det er godt mulig at ut av den grønne hypen som vi hadde for 3-4 år siden, at det kommer til å fremstå noen supere vinnere om 5 eller 10 år. Mm. Du sa du husker best 1987, for da tappte du mest penger. Relativt, ja. Relativt. Tappte du dine egne penger eller dine kunders penger? Nei, jeg hadde jo ikke vært noen god rådgiver, men den gangen så var jeg relativt fersk i aksjegamet. Jeg tappte mine egne penger. Jeg var short putter, og det var ikke noe morsomt. Men da lærte man hva risiko kunne være. Det var ikke mye, altså det var noen 100 000 kroner, men for meg den gangen så var det mye penger. Mm. Og da, hva lærte du av det? Hedge your risks. Du må ha kontroll på risiko. Mm. Og det hadde jeg ikke godt nok. Men det, altså, vi var så kunne forutsett at børsen skulle falle 20% på en dag. Nei. Og det var det skjer. Og det var jo liksom et fakt som egentlig bygget seg opp. Og det var den store brandforvalter den gangen som ble, uten at jeg husker hva han het, som ble en helt, for han greide å selge veldig mye av storbrandsportefølje på fredagen. Dette krasjet var jo på en mandag. Det begynte litt på fredag, men nei, det var vanskelig. Børsen falt jo 50%. Så vi har hatt flere sånne krasj. Det samme var jo dotcom-boblen, falt vel også børsen av 50%. Finanskrisen husker jeg ikke. Det er alltid en svart svane, ting du ikke kan forutsette. Tilbake i 87, så mener jeg å huske at hovedårsaken var at man hadde ignorert at rentene bare gikk og gikk og gikk og gikk, og aksjemarkedet bare gikk og gikk og gikk og enda mer. Du vet, det japanske aksjemarkedet da, var jo, det er fremdeles ikke, tror hvis jeg ikke tar feil, så har det fremdeles ikke kommet tilbake til den høyden det hadde i oktober 87. Og nå er vi tross alt snart, hva ble det, 36 år siden. Den gangen så var jo tomteverdien av keiserpalasset i Tokyo var mer verdt enn samtlige eiendommer i Kalifornien.
Så det var mye rar verdivurderinger den gangen. Du har jo helt sikkert møtt mange som har brukket ryggen finansielt i disse krisene. Fordi man tar for høy risiko. Er det noen historier du, og noen lærdommer der? Nei, men det er klart at jeg har, som du sier, møtt mange. Jeg tror ikke jeg skal ta konkrete historier, men det er jo mange som har kjørt veldig høy giring. Og det som er gøy med giring, er at når det går bra, så tjener du noe uhorvelig med penger. Og det det går om da, det er å greie å vite når du skal ha giring, og når du ikke skal ha det. Og slik markedet er nå, så skal man ikke ha giring i min verden. Nå skal man være forsiktig, fordi det kan plutselig komme en svart svane, og du har masse geopolitisk uro, det er mye annet rart. Men når du skal ha giring, det er når du er på bånd, når folk kaster penger etter seg, og alle kaster ut aksjene sine og orker ikke mer, og hopper ut av syvende etasje, og så videre. Det har jo dessverre vært en del slike tilfeller opp gjennom årene. Mm. Så det er når blodet renner i gatene, da skal du skru på giringen, men da er det jo helt mørkt og trist, og da er det de færreste som har baller til det. Ja, men det er vel akkurat derfor som du skal gjøre det da, for da er alle tatt ned risikoen til et minimumsnivå. De sier jo det alle sammen, at det skal jo gjøre litt vondt. Det er jo de investeringene som er gode. Når du gjør litt vondt når du kjøper aksjer, da ofte sånn. Når du smerter mest, du skal kjøpe aksjer, det er helt riktig. Og ikke når alle roper rett og kjøp. Sant. Og det har vært perioder med eufori, overdreven optimisme i de siste 10 årene. Det er jo noen som hevder at vi nå er inne i en slik periode med overdreven optimisme når det gjelder Magnificent Seven, troa på at kunstig intelligens skal gi superprofitt for Nvidia og disse andre tech-kjempene. Hva tror du der? Vi har vært med en liten reise i Nvidia med flere anledninger, faktisk. Det er et fantastisk selskap, men det er jo priset slik også, så vi har ingen posisjon i dag. Jeg tror at kunstig intelligens kommer til å bidra til økt profitabilitet i en rekke virksomheter. Det er en trussel også for en del, særlig frittstående yrker kanskje. Men vi er ikke flinke nok til å si at du kommer til å greie det, og du kommer til å greie det, og du kommer ikke til å greie det. Så vi har overlatt den investeringen til Microsoft, som er en av våre største investeringer, og sagt at de har så god peiling på hva som beveger seg, og hvordan det beveger seg, og hvordan dette kommer til å utvikle seg, at vi får være en backseat driver med de disposisjoner som Microsoft foretar seg. Det er uansett et fantastisk selskap. Er vi der nå? Jeg tror vi kanskje er mer euforiske for rentenedgangen. Jeg tror markedet forventer for mye rentenedgang, og det er noe feil i markedet. Når du på den ene siden forventer kraftige rentenedganger, det vil si økonomien går så jævla dårlig at de er nødt til å kutte rentene, og samtidig går børsen oppover. Så vi tilhører nok de som tror på rentenedgang, men vi tror på en normalisering. Vi tror på en soft landing, det blir ikke noe resesjon, i hvert fall ikke i USA. Kanskje en liten, det er vel til dels det i Europa allerede. Men rentenedgangen kommer til å være tregere enn det alle andre forventer, for de kommer til å sitte og si at det er bedre å kutte en gang for sent enn å kutte for tidlig. Mm. Og hvis det blir slik at rentenedgangen blir mindre enn markedet forventer, så kan du sitte med typisk verdiaksjer, energiaksjer, finansaksjer, og i mindre grad vekstaksjer som teknologi er et eksempel på. Ja, det er i hvert fall vår oppfatning. Men vi har jo noe teknologi, for at vi er jo ikke professorer. Professorer er man alltid i etterkant. Sant. Du er 68 år, snart 69. Hvor lenge skal du holde på i denne jobben her? Skal du ikke pensjonere deg? Du har jo hytte både her og der du kan nyte pensjonstilværelsen. Ja, det er slik at min pensjon den utgjør halvparten av formuesskatten, så jeg må da
selge noe, et eller annet, finne på noe. Jeg har vel tenkt å jobbe så lenge jeg synes det gøy. Det tror jeg viktig, for den dagen det ikke gøy lenger, så... Men hva skal man gjøre? Skal man spille golf, liksom? Jeg... Nei. Ikke det var deilig, ja? Nei. Bli med. Ja, det, vi kan gjerne ta en golfrunde, ja. Men jeg liker å stå på morgenen og ha noe å gjøre, og dra på jobb, og jeg stortrives med fantastiske kolleger, og nei, det skal nok jobbe en stund til. Det betyr ikke at jeg skal være noen syvende far i huset, så Philip får noe overtas snart. Sant. Du skal ikke flytte etter de rike vennene dine som har flyttet til Schweiz? Jeg tror, og nå skal jeg faktisk være alvorlig, fordi jeg har mange bekjente som har flyttet til Schweiz. For meg så vil det være å flytte hjem. Jeg vil ikke flytte til Schweiz, jeg vil flytte hjem der jeg kommer fra. Jeg veldig redd for Norge og Norges fremtid. Det ingen, dessverre så her politikerne så rike at de ikke behøver ha noe fokus forløpig på verdiskapning. Jeg tror hvis denne trenden fortsetter, at vi skal selge ut Norge bit for bit, så er det flere og flere som kommer til å gi opp. Og de kommer til å flytte ut hvis Jonas vinner en, eller Arbeiderpartiet og Kaski vinner en rundt til, så er køen ut av landet blir veldig lang. Og de som kommer til å komme nå, det er jo ikke de som har mye penger. Det er sikkert noen av dem også, men det er de som ønsker å tjene penger. Og faktisk tror jeg du kan gå helt ned på lærernivå, sykepleiernivå og legenivå. De kan flytte til Schweiz, doble lønningen og halvere skatten. Ok, det er noe høyere risikosnader, men bor du i Genève, så kan du bo i Frankrike, så bor du billig. Og dette er en risiko. Og det eneste vi ønsker, og som jeg eneste ønsker meg, er at vi skal få hva jeg kaller en level playing field. Det skal være en beskatning som er lik mellom nordmenn og utlendinger. Og at ikke våre politikere fatter dette, det skjønner jeg ikke. Og det er godt mulig at historien gjentar seg. Men det kommer til å ta tid, fordi vi er litt for rike. Men hvis du går tilbake 300-400 år, så kom sveitserne til Norge som skatteflyktninger. Da var det så dårlig stelt i Norge at Norge lovet skattefritak for alle som ville investere i Norge og skape arbeidsplasser. Og mange av de kjente nordmennene og familiene var jo da tyske og sveitsiske skatteflyktninger som kom til Norge, investerte pengene sine og ble her. Og det siste er det viktige. Fordi nordmenn som nå flytter, de kommer etter alt sannsynlig til å bli der de er, og ikke komme tilbake. Det vil si at vi har en manko på risikokapital i Norge, som er dramatisk. Og med statens track record som investorer, så tror jeg ikke vi skal se til dem. Jeg håper du ikke får rett i dine dystre prognoser her på slutten. Vi trenger alle de smarte hodene og de kapitalistene Norge kan få. Det er vi helt enige om, og da må man bare rett og slett gjøre noe med skattesystemet, og det må gjøres bredt. Alle skatteforliket i Norges historie har vært gjort bredt, og da må du basically ha samme skattesystem i Norge som du har i andre land. Takk for tydelige og klare ord, Jan-Petter. Takk til alle som hørte og så på oss. Vi høres igjen om en uke.